Jeg har veldig god glid på skia mine. Det gjør at skia holder veldig mye lenger. Og det som gjør at du får god glid, det er når du da kommer inn fra skituren, renser du skia, så legger du på et lag, stiller bort når du skal ut neste gang på ski, går ned, sykler, børste, legger på feste, ut og gå. Det er litt tidkrevende, og det krever jo egentlig at du har ting tilgjengelig. For ski, det er jo det som er fint med lange ski. De går ikke ut av hva kan man si, sitt virke selv om de er 10 år gamle. Utviklingen har ikke vært så ekstrem at det går fortsatt an å gå på ski som er 10-15 år gamle og som fortsatt har god glid. Så hvis man tar vare på utstyret, så kan man ha skier lenge. Bare å røpe og teste solen lett. Sånn. Jeg tar da en glider som er litt sånn universal glider. Hella for kald, inn for varm. At det er nok slik at hjernen har noe å skli på, ikke sant? Og da... Og igjen, i det jeg setter hjernen på skia, så begynner jeg å bevege det. Jeg tar alltid midtrander før jeg tar her. Og det er for at hvis jeg skulle være uheldig, og det skjer alle, at jeg gjør sånn. Syklingen, den er jo, når den er ny, så er den jo veldig skarp. Så blir den slitt. Den blir avrundet. I stedet for at jeg skal bruke 50 kroner en gang i måneden på å kjøpe meg en ny sykling, så bruker jeg slipppapir, 180. Så fin som mulig. Og så gjør jeg sånn. Denne syklingen her, den var, nå er det et annet merke, men den var like stor som den. Så det er jo et dårlig tips å si da, når vi skal selge syklingen, men gjør det ofte, så slipper du å bruke veldig særlig kraft når du sykler. Du må ha en smøresone som i hvert fall ikke går bak hælen, altså som er her. Det må være framfor hælen og fram. Jeg røper opp, alltid. Og hvorfor jeg gjør det? Det er for at den festesmølingen som jeg skal legge på, at den skal binde seg bedre til belegget og gi større slitestyrke. Man har jobbet som et dyr med å få god glid, så skal man helst ikke legge noe her som gjør at det blir dårlig glid. Hva er det folk spør mest om når jeg er på smørekursene dine, Jon? Nei, det er det å få god glid. God glid på. Det viktigste er å smøre skia jevnlig, ofte nok. Glide dem. Hvis du ikke glider skia, så er det omtrent som hvis du ikke tar service på bilen og fyller olje til de tidene du skal. Så til slutt så er det stopp, og sånn er det med skia også. Desto ofte du glider skia, sålen, desto bedre glid får du. Så det er viktig å gjøre den jobben ordentlig. Det er at du må jobbe med skia. Du får ikke god glid uten å gjøre en jobb. Og glide skia, gå på skia, glide skia, gå på skia. Sånn får du god glid på skia. Stein Torve, går du mye på ski? Ja, det er i hvert fall en gang per uke, en vanlig uke. Noen ganger opp til 3 ganger når jeg er ekstra ivrig. Så jeg går en del, men ikke veldig mye, men en del, ja. Hva synes du om smørekurset nå her i dag? Jeg synes dette var et veldig bra smørekurs. Det var veldig instruktivt. Jeg synes det var veldig to the point på alle faktiske forhold. Og læreren var jo veldig motiverende, synes jeg. Så det var bra. Terningkast 6. Jeg er jo en hobbysmører,
Så her har jeg lært mye. Hva synes du om kurset? Kurset var veldig bra. Veldig bra, for det tar for seg det grunnleggende som vi kanskje som her er ute etter. Og for å bli bedre smørere. Få bedre gli, spesielt for ungene, så blir det mer artig. Så nå blir det skitur i morgen? Det blir skitur i morgen. Nå skal vi prøve noen nye tips og triks. Så her har vi lært mye. Veldig bra kurs. Jakob, du er av de tøffeste guttene i Norge. Kombinert løper. Det er i barske av de barske. Har du lært noe på smørekurset? Litt. Jeg smører en del ski fra før, så mest for bare hvis jeg kunne plukke opp noe. Jeg stilte noen spørsmål på slutten da. Det har jeg lært litt av. Er det mye likt med å smøre hoppski og langrennsski? Nei. Det er hoppski, så må du er stort sett børsting og gnipe litt glider og børste det av igjen. Så gnipe litt greier, men på langrennsski må du varme inn og børste og rille og alt mulig. Så det er mye mer arbeid med langrennsski. Smører du skia dine selv? Ja. Vi heier på deg. Da blir det bra, tenker jeg. Ja, goodie, goodie. Thank you.